i 8 år, slepp straff. Årsaken at han var psykotisk i gjerningsøgneblinken, ifølge Sør-Trøndelag tingrett. Retten mener at mannen handlet med forsett, og at han trass i tilstanden sin var klar over hva han gjorde, skriver Adresseavisen. Og ifølge retten det også fare for nye overgrep. Og dommen kommer til å bli anka. Komplekse saker og et tungt byråkrati gjør det vanskelig for vanlige folk å påvirke i lokalpolitikken. For advokater og andre fagfolk preger i dag mange av konfliktsakene i Bergen kommune. Det ikke lenger nok å gå i tog for å protestere mot en uønst politikk. Nå må folk ha spisskompetanse, sier forsker Jakob Aars ved Rokkansenteret i Bergen. Det vi kanskje ser ganske ofte at folk som engasjert i en bestemt sak prøver å jobbe faglig på en måte. Så at de prøver på en vis å være like flinke eller enda flinkere enn fagbyråkratene i kommunen. Hvilke konsekvenser får det at man blir nødt til å jobbe på en sånn måte? Det betyr at det folk som har ressurser. Det de som har en sjanse til å bryte gjennom i nettsystemet. Andre har dårlige muligheter til det. Reporter Karina Asbjørnsen. Et israelsk åtak mot iranske atomanlegg vil ha liten effekt. Det vil trolig bare senke landets atomprogram med omlag 6 måneder. Det viser en rapport utarbeidet av den amerikanske kongressen sitt granskingsorgan. Ifølge rapporten vet hverken USA eller Israel nøyaktig hvor alle de iranske atomanleggene og effekten av et israelsk åtak de for veldig usikker. Å plassere ulve fra dyreparker ut i skogen nær norske grenser, slik svenske styresmakter vurderer, uhørt og har ingenting med naturvern å gjøre. Det sier leier i Norges bonde- og småbrukarlag, Merete Furuberg. Ulv som har vært i dyrepark og vant til å være nær mennesker, de vil også opptre helt annerledes i naturen. Og det er ikke miljøvern, det er ikke naturvern å sette ut dyreparkulver. Og Senterpartiets Trygve Slagsvold Vedum reiser i dag til Sverige for å prøve å stoppe forslaget. Han frykter at ulven kan komme over grensa til Norge. I Bodø det brukt 1,57 millioner kroner for 2 busskur i byen. Til forskjell bruker Statens vegvesen 140 000 kroner på et standard busskur ifølge avisa Nordland. Det Bodø kommune, Nordland fylkeskommune og staten som har spleiset på de spesialdesignede skurene som heter Hvite netter. Og det dyreste ved busskura det tjukke glaset som brukt. NRK Dagsnytt, Toril Stavenes. NRK Alltid Nyheter. Klokken 3:03, og du hører på NRK Alltid Nyheter. Jeg heter Røsker Tufan og følger deg gjennom den neste timen. I dag møtes den arabiske liga i Irak. Et av temaene ventet å være volden i Syria. Dette det første store møtet som blir holdt i Irak siden Saddam Hussein ble fjernet fra makten. BBC's Wire Davis rapporterer fra Bagdad. Top of the agenda for today's meeting of Arab leaders is the crisis in neighboring Syria, where the UN estimates that at least 9,000 people have been killed. Syria is suspended from the Arab League, but for the time being, the organization has put its faith in the efforts of the international negotiator Kofi Annan, as he tries to bring an end to the fighting. Many Arab leaders have chosen not to come here to Baghdad, but if the summit, which is expected to last barely for a few hours, passes off without incident, and if there are no insurgent attacks elsewhere in the country, it will be seen as a resounding success. Og det positivt at Syria har akseptert Annans plan, sier statssekretær i UD, Torgeir Larsen. Jeg tror det viktigste som har skjedd de siste dagene at Syria, de har akseptert planen til Annan. Vi har ikke sett det i praksis enda, men de har muntlig sagt at de aksepterer det. I den planen så ligger det flere avgjørende punkter som har vært oppe hele tiden. Det ene at du må ha en syrisk prosess for å få en overgangsfase inntil et nytt startpunkt. Det andre å stoppe krigshandlinger, tilbaketrekninger og observatører inn. Og det jobbes nå med FN-observatører for å sette sammen en slags styrke. Det vil selvfølgelig avhengig av at du får en
avtale, ikke bare en muntlig aksept fra syriske myndigheter og Assad. Det det betyr er at presset begynner å virke langsomt, vil jeg si. Så er det jo også snakk om at de arabiske land kanskje står mer samlet nå enn de har gjort før. I aller høyeste grad, og den arabiske våren har produsert en arabisk stemme gjennom arabiske liga som er kvalitativt ny. Det er en enighet om hovedretningen, og de er førende for første gang, vil jeg si, så er den arabiske liga førende for å finne en internasjonal vei ut av den forferdelige krisen vi da ser i Syria. Intervjuer Øystein Heggen. I USA har Høyesterett avsluttet en 3 dager lang høring om president Obamas helsereform. Før høringen trodde mange at reformen kom til å få grønt lys, men nå mener mange at viktige deler av den kan bli kjent ulovlige. Nej, det verkar inte ha gått riktigt som Vita huset tänkte sig när de 9 domarna i högsta domstolen haft sin 3-dagarssittning om sjukvårdsreformen. Även om president Obamas talesman efteråt sa att han är säker på att HD kommer att ge grönt ljus för lagen. Sjukvårdspaketet är en av de mest omfattande sociala reformerna på mycket länge i USA. Och den syftar bland annat till att merparten av de 50 miljoner amerikaner som saknar sjukvårdsförsäkring ska få det. Men av de frågor domarna ställde har många experter dragit slutsatsen att det är mycket möjligt att själva kärnpunkten i reformen kan komma att underkännas. Den regel som säger att alla amerikaner måste skaffa sig en försäkring eller betala böter. Staten kan inte tvinga någon att köpa något som den personen inte själv vill ha, menar republikanerna som anmält lagen till högsta domstolen. Det skulle strida mot den amerikanska konstitutionen. Men det är samtidigt själva grundpelaren i reformen. Bara om alla är med och betalar kan försäkringssystemet fungera, säger Vita huset. Så frågan är vad som skulle hända med resten av reformen. I så fall kanske hela lagen faller. Det menade till exempel den konservativa HD-ledamoten Antonin Scalia. My approach would say if you take the heart out of the statute's gone. Om högsta domstolen skulle stoppa sjukvårdspaketet eller viktiga delar av det skulle det vara sensationellt. Det har inte hänt sedan 1936 att en president fått en stor reform olaglig förklarad på det viset. Det skulle vara ett mycket stort politiskt nederlag för Obama. Fast fortfarande är det för tidigt att säga hur det går. De 9 domarna kommer nu att fortsätta diskussionen internt och det är möjligt att de sagt en sak offentligt de senaste dagarna men egentligen tycker något annat. I juni väntas utslaget komma och vilket beslutet än blir så kommer det innebära dynamit i den kommande presidentvalskampanjen. Sten Sjöström, New York. Och han rapporterar för Sveriges Radio. I Spania arrangerer i dag fagbevegelsen generalstreik i protest mot en ny arbeidsreform som Høyre-regjeringen har fått gjennom. Regjeringen håper reglene vil få ned arbeidsledigheten, men kritikerne mener det vil bli enklere for arbeidsgiverne å sparke ansatte. BBC's Gavin Hewitt orienterer. Spain is currently the country causing most anxiety in the eurozone. It is struggling to reduce its deficit and its unemployment rate is the highest in Europe. The strike is against reforms that make it easier to hire and fire workers, but some see it as an opportunity to protest against further austerity measures. On Friday, the government will unveil a budget, which its Treasury Minister said will be the most austere since Spain became a democracy. Some are warning that with the economy shrinking, these cuts, expected to be around 35 billion euros, could push the country into a downward spiral. 26 år etter atomkatastrofen i Tjernobyl skal den nå skadde reaktoren bli pakket inn i en ny beskyttende drakt. For noen dager siden kom de første delene til Tjernobyl. Byggingen av den nye innpakningen skal etter planen starte i slutten av april etter flere års forsinkelser. Konstruktionen, helt byggd i stål, kommer med det välvda taket att vara över 100 meter hög och täcka en yta stor som 2 fotbollsplaner. På grund av de höga strålningshalterna vid den skadade reaktorn så kommer sarkofagen att monteras ihop ett par 100 meter därifrån och sedan transporteras till platsen. Där ska den placeras bredvid reaktorn och på järnvägsspår långsamt skjutas över byggnaden. Det tillfälliga skyddet som sattes upp strax efter olyckan för snart 26 år sedan och som man lagat och lappat under tiden ska delvis monteras ner om man räknar med